Aló, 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 aló. Oh, más que leer. Aló, aló. Most akkor jöjjön a streamer a vízlét försäljer, jajajaj. Köpen destroyeren til R5. Kanskje ikke så lurt å begynne å spille destroyere. Kjøpe en destroyer rundt IR5. Ja, det funka. Skal vi gå inn her og skal vi spille. Men nå er jeg jo en liten kollektor, så det er jo... Jeg samler på skip, rett og slett. Så... Men russiske destroyere, det er... IR5. De er ganske... De har... Det er ikke noe torpedo-destroyer, det er en gunboat deluxe. Gun, gun, gun. Altså torpedo kanskje i... hvis du kommer veldig nært i, så gjemmer du bak i øynene og sånt. De er også kjent for å ha hurtige båter. Jeg har faktisk ikke sjekket farten på den her, for jeg måtte rese et her. Men vi får se. Se litt på statsen på den. Torpedorekkevidden er 4,5 km, og det er det stort sett på alle de, bortsett fra Leningrad. Den har litt mer ut. Det er den her jeg har kjøpt, Okhotnik. 4,5. Og maximum damage 13.006, ja, helt greit. Gunneren, 130 mm. 2500 på AP, det synes jeg var litt, ja. Så sammenlignet med denne karen, så er det samme, så det er ikke noe... Hva er det som spiller så spesielt med her? Concealment 6,3. Ja, det begynner å nærme seg japansk standard. Men det hjelper meg ikke så veldig mye når jeg har lav torpedo-range. Ja, ikke så rask heller faktisk. 34,5. Nå for eksempel denne Gnevny 36, nei 38 knop. Podvoski, oi, 42. Denne har bare 34. Så nå kan jeg være rest om denne båten, og hva som er så spesielt med den, det er... Hva er det? Bordkasse penger, for min del. Det er det sikkert. Skal vi se her, og vi må... Vi kan jo prøve en runde med han og se hva som skjer. Jeg må prøve å huske på å gi på noen flagg. Ikke ta av, jeg skal på. Bare slett på den der. Ser ut til å være en veldig sånn smal profil. Det kan være litt vanskelig å treffe. Nå er jeg ikke inne på YouTube for å chatte, for det er det jævla kronen, han tar jo sin kapasitet. Så kan jeg heller gå inn og sjekke der etter hvert. Ja, en TR5-4, TR5-4-kamp.
Får vi se. Satan för en lavprofil alltså. Det finns det lavaste brottet någonsin jag har sett. Stik i världen. Selvfølgelig to teamkiller da. Hva er det som er så spesielt med her? Han har jo masse gunner her. Fire kanoner. For en spesiell båt, altså. Ser ut som en japansk båt, faktisk. Det ser ut sånn som den der. Lava. Legg han ut røyk. Kan vi skjule oss litt i røyken her. Smoke screen set. Torpedoes to port. Oi! Herregud! Derfor bør man ikke begynne med å spille til så igjen. To cash her der! Det er satan også! Åh! Jeg måtte gå ned og gjøre noe sånt! Flaut! Blup, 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 blup. Åh, herregud altså, for en start! Ja, nei. Nei, skal vi kanskje gå over til det battleships? Jeg prøver å bli god i destroyer, men da må man ha spennende en del, tror jeg. Vi tar en... King Albert. Jeg har en kort karriere. Torpedo allerede bedre med en repair på den, at du faktisk en repair kan jo her igjen.
Vi startet, vi tar det helt med ro. Vi startet på en 10-3. Der hvor alt kan skje. Nei, altså, det var en fantese, som vi kaller det. Rett og slett. Tier 3 er litt tier 4 også faktisk her. Og den her kartet, ja. Her er et gammelt kart av versia starten på betaen. Det er ganske greit. Jeg skal vi gå oppover til C10. Hold the base by any means necessary. Good luck everyone. Nå har vi to T4 av her, så vi skal ha litt problemet her i Vilnius er at alle skal være så raske på å komme seg til C-liga. C-liga som er her. I stedet for å vente til at alle kommer oppover, så blir de drept en og en. Forhåpentligvis er fienden det samme. Vi skal bare trekke oss tilbake igjen. Enemy battleship detected.
Hva i helvete er det? Ja, ja. Jeg skal ikke klage. Jeg må nok ha vært en torpedo som går inn der. Concentrate fire on the enemy warship. Hang in there, help us on the way. Jeg liker ikke å ha sånn det. Det kan vi reparere. Ja, det må jo kanskje hjelpe de her andre her. Ikke være den raskeste skip heller. Ikke noe bom der, altså.
Problem solved, sir. Går ikke bra for teamet vårt. Damaged.
New York, Texas.
pris, altså. Ikke la meg få en sånn tapekølle, altså. Vær så snygg. Jeg er så provoserende, altså. Ja, ja. Jeg er så lei å spille World of Warships på, i helga, det betyr som regel tap. Dette er faktisk et nytt kart, det har jeg ikke spillet før. Jeg likte det der, to CV'er, men jeg har et ultimatum god skip på A. Jeg får se hvor svart den er der. Prøver vi å samarbeide så mye man klarer med de her spillere nå. Noen ganger går det, noen ganger går det ikke. Ser ut som Jean-Gilles Vion A. Jesus, herre. Thank you.
kan, kan. Sitta där, sitta där, sitta, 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 sitta. Träffas, jag är ju fan inte skadad på den jävla satans 10-4. Du nå här då.
fin salve der, ja. Oi, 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 oi. Og da er det ferdig. Ferdig, ferdig, ferdig. Det er ikke avgjort her, det er 5-4. Dunk! Nei! Åh, det er jo mitt tatt torpedo. Boi, boi! Det er ikke jævlig bra å sitte der med 10.000. Texas nå, det er ikke det raskeste skipet. Men det har slagkraft. Endelig er vinn. Si hoi jeg da.
7 days that I know. Jeg skulle battle i Destroyer. Hva er det her er for noe? Nei, hva er det her er for noe? Tror på bare The Sims, kanskje? Action stations. Good luck and fair seas. 9,2 i range på torpedo. Generator started. Smoke screen set.
Åh, jeg er jævlig stinky! Hvor der jeg var med å treffe! Hvorfor sperrer jeg disse øyene? Det er så artig. Ja, 10-5 kamp igjen. Ja, men det kan vi ikke. Texas, König, Kongo, Wyoming. En del destroyer og pass på. Shit, at det er ape. Det er ikke vitsig å gå for fort frem heller. Se på de, alle de andre, se, herregud altså. Ja, jeg går. Enemy destroyer sighted. Enemy cruiser sighted.
må bare vente på de der, altså. Åh, må du være treft i det? Thank you.
to starboard. Torpedoes to starboard. Torpedoes to starboard. Torpedoes to starboard. Också! Mm-hmm.
satan, det er slitsomt, altså. At man aldri skal komme på et godt team, altså. Det er faen i helvete. Tre tap, to vinn, men jeg vil gjerne ha mer vinn enn tap. Forbruker jeg igjen. Nei, så kan vi gå ut på det her, da. Vi skal kanskje gå over til tier 6, så ta en... Eller kanskje vi skal gjøre sånn. Kjør litt kruserunde, ja. Nå må jeg lage å henge ut det. Altså, jeg har gjort generelt bra damage. Ikke noe unormalt her. En små marginal. Ok, tier... Er det også et nytt kart?
Hva var det skulle være? Det er godt å ha Coloradoen i bakhånden, ja, det er... Mexico. Oi, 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 oi. Forsiktig, forsiktig. Bada! Jeg vil ikke bli tuffet av det der, ja, men... Thank you.
et kjøtt. Jeg må spille en tre kamper med svensken.
Ja, må jeg ta hippon og flagget, jeg glemte det selvfølgelig. Hallo, hallo, hallo! Oh my god. Oh Jesus, hello. Oh my god.
prøve å hjelpe han svensker litt igjen med torpedoen. Etter det skal jeg over på H&M. Our victory is in sight. Satan, kan vi slakta dem? Concentrate fire on the designated target. Received. I'm on it. Reporting the position of a strategic target. Oi!
tror ikke jeg blir skutt på den eneste gangen. Jeg tror vi bare avslutter det sendingen her. Skål.